På slutten av 1800-tallet så satte en militærlege i Kristiansand og målte og veide rekrutter. På den tida så mente man at hodeformen, altså kraniet, på et menneske kunne avsløre hva slags folketype de tilhørte. Man delte dem inn i kortskalla, de var treige og sløve og litt dumme, og langskalla, som var sterke og modige og handlekraftige. Karl Arbo, som han heter, han mente at hvis man klarte å finne ut hvor i landet det bodde flest langskalla, så fikk man bedre soldater. Og det var Stortinget enig i, så de ga han penger for å reise rundt i hele Norge og måle hodene på folk overalt for å kartlegge det her. De dataene han samlet inn, det er det kartet her viser. Han ble etter hvert så misfornøyd med sørlendingene at i 1897 så skrev han en tjukk bok om hvor dårlige de var. Sørlendingene, skriver han, de var legemlig og åndelig veike, upålitelige, hevngjerrige og hatefulle for den minste ting i sin innesluttede feige karakter. Men den boka, den var nok ingen god idé. Det som skjedde når boka hadde kommet ut, det var at stortingsrepresentantene fra Agder, de leste den. Og den likte de ikke så godt. Da sa de nei til mer penger til prosjektet hans. Dette ville de ikke være noe å betale for. Så da ble Arbo sittende på Sørlandet, som en bitter mann, fortsatt mente at sørlendingene, de ville bare ødelegge for ham. Og vitenskapen hans, kraniologien, den er ikke regnet som en ordentlig vitenskap i dag.